helvete! Hva skjer? Eirik sin mikrofon er jo helt sammen, i hvert fall. Den er helt klar. Hva er det for noe? Eirik! Chill. Har du besøket IS eller noe? Eirik! Jeg tar litt bare halvdelen. Hva er det du gjør? Eirik, lykker det da. Eirik, skru ned mikken din.